hele konseptet er spest. Det er ikke alle som tør å si noe om tid og rom. Uansett hva de sier, så blir det dumt. Men jeg er ikke redd for å si noe dumt. Jeg kan si noe dumt. Jeg kan si noe smart også. Jeg kan si noe jævlig smart. Sånn som Bo Jackson, han var i to spill. Han kunne både spille baseball og amerikansk fotball. Ja, men... Pee Wee Kirkland, han var både på streetsene og i NBA. Tomislav, skriv Tomislav. Tomislav. De kaller han for Tarzan, men... Vente. Hvorfor kommer det så mange... Torstein her, Torbjørn her, her? Hvem er her-familien? Ser du her? Det her er Torstein her. Han er norsk, og så er han ekte viking. Nei, han heter Torbjørn her. Det er Torstein her. Torbjørn her. Han er ekte viking. Torbjørn. Vi diskuterte liksom om han heter Torstein eller Torbjørn her. Og så har du googlet han på 100 000 ting. Nei, det er ikke meg. Det... Hva heter han da? Han heter Torstein her. Kan du ta oss og google det? Det står her. Du husker ingen navn. Røde løper. Du har jo mange søk på han duden her, men. Og så har du trykket deg inn på de fleste av bildene. Malin og Wilfred er jævlig interessert i det. Malin og Wilfred, ikke kødd med meg. Det her er fucked up, man. Nei, han heter Torbjørn her. Det er Torbjørn her som er på toppen av sexlisten, og det vet du veldig godt. Du følger med på sexlisten. Men det har vært så jævlig mye mas om Norges mest sexy mann og sånn. Er han på den listen? Han er visst nok oppe der på topp tre, eller noe sånt. Du vet han er på topp tre, men du driter ikke i det. Mye, enten er du lyst på han, eller så har Malin lyst på han, eller så er dere bifil og har lyst på han sammen. Men jeg vet du ikke vil inn det, men du er gay. Er du bifil? Jeg er ikke bifil, men jeg tror uansett at han der er for skjeggete for meg. Så. Vikings, men ser du på Vikings? Klart, det er ingen som ser på Vikings, men nei, det er ingen som... Vilfred ser på Vikings, men. Jeg ser på Vikings. Vi ser på Empire, vi ser hele på familien. Power, vi ser på Narcos, og vi venter på Gomorra sesong 2. Det er ingen som ser på Vikings, men... Jeg har aldri møtt noen som ser på Vikings. Se på de klærne, han står i bar overkropp med... Helt shit med skjegger. Det er ikke noe hood shit, det her er... Det er hood shit. Det var et glass vann, ass. Hallå, man. Nei, men hallo, Lars. Går det bra, eller? Ja, det går fint med meg. Hvordan går det med deg, da? Jo, bra. Og du, familien? Ja, de chilleren, de. Men du, jeg tenkte på en konkret ting. Jeg lurte på om du kunne hjelpe meg med, du vet, denne hesten. Sånn som forrige gang? Altså, jeg må bare ha med deg. Ja, så til deg. Er du sikker på dette? Huri tåler det? Ja, ikke tenk på hodet mitt. Jeg trenger egentlig bare at du bare fikser det her for meg, man. Ja, greit. Alt er i orden nå? Ja, da, jeg har galt da. Så bare kom opp om huset du. Alright. Hva man? Går det fint? Godt å se deg. Ja. Nei, jo, ei. Kul med det. Ikke ta det her ute, hvis det går inn. Det er jo fullt av naboer. Tenk ikke over det nå, Asper. Du vet aldri hvem som begynner å snakke, liksom. Det er sant. Er han bra, eller? Ja, det er gøy. Var du fornøyd sist, eller? Du, det var dritbra. Folk ble helt crazy. Alle digget det. Ikke sant? Ja. Se her, du. Sånn her skal det være. Se her, du. Det er dette jeg preker om. Er det greit om jeg bare tester den nå, eller? Ja, kjør på. Det føles jævlig bra, da. Sånn, det er perfekt. Men det ser ikke jeg ser ikke helt fucket ut, liksom. Nei. Liksom når det går rett på hodet med en gang, så... Asj, sitter som en kule, den, da. Ja. Godt å se deg. Tusen takk. Altså, jeg trengte det her som faen. Ja. Hvor er han der Torbjørn egentlig? Han har gjemt seg nå, altså. Han var nummer én på sexlisten i fjor. Men jeg ser ikke at han er her nå. Han har bare dumpet rett ut av... Det er ikke akkurat dedikasjon. Jeg så han også. Han måtte skifte før han skulle ta bilder. Så du hvor mye smenk han tok på seg? Veldig mye. Fiksa håret. Nå er han borte. Jeg fikset ikke håret i det hele tatt. Jeg gikk for en sånn naturlig skjønnhet. Ja. Hei, Torbjørn. Da er det tid for litt action nede i studio. Ja, supert. Hei. Første melding og så telefonsamtale måtte til for at han
dukket opp, men det Hva faen de her folkene egentlig? Ja, det, jeg har lyst til å begynne med å liksom, høre litt sånn om du ser på deg selv som en feminist. Vi kan godt ta en pause hvis du vil. Ja, allerede. Ja. Kommer du? Ja, jeg rett bak deg. Du rett bak deg, ja. Jeg liker å sitte her oppe på tøyet. Ja, det fin utsikt her. Men har ikke du noe nytt å fortelle om nettsiden? Tror du det var derfor vi var? Vi pleier ikke å henge sammen og bare jogge, liksom. Tror du det var noe nytt å fortelle? Det egentlig... Jævlig morsomt at jeg skulle si det, fordi at... helvete, de er jævlig kule, de der skoene. Ja, men dritt i skoene. Hva skjer med nettsiden? Jeg har ikke kommet noe særlig videre på nettsiden. Du har ikke kommet noe særlig videre? Hva vil det si? Nei, jeg har jo... Det er ikke det at jeg ikke har prøvd, men jeg har jo... Ok, problemet. Hva er det som på en måte... Hva er problemet? Jeg har ikke greid å liksom betale regningen. Eller jeg har jo betalt, jeg ville gjerne betale regningen, men problemet er vel egentlig at jeg har ikke fått tak i dem. Jeg har vært... Ja, de tar ikke telefonen, du har prøvd å ringe dem, de svarer ikke? Jeg prøvde å ringe dem, men jeg fant ikke telefonnummeret deres på nettet. Da har ikke du prøvd å ringe dem? Eller? Det er det som er problemet. Det er derfor ingenting skjer, det er derfor nettsiden er det. Det er derfor vi kanskje ikke vinner noen designpriser som vi er nominert til. Hvor har du letet? Det er lett. Lett over hele nettet. Du har lett over hele nettet? Jeg har lett over hele nettet. Uten å finne telefonnummer? Ja. Alt dette kommer ut til å gå til helvete, Lars. Jeg har jobbet jævlig mye med dette. Helvete? Ja, til helvete. Det var veldig dramatisk da, men jeg... Det er jo dramatisk for meg. Alt vi har jobbet for. Det er like viktig for meg som for deg. Nei, det virker ikke sånn, Lars. Det virker ikke sånn i det hele tatt. Nå grunnen til at dette, det ikke har skjedd noen ting her. Jeg har bedt deg om å fikse dette, og det har stoppet opp. For du finner ikke telefonnummeret. Du finner ikke telefonnummeret. For du skjønner jo ikke absurd det selv. Du må skjønne det selv, Lars. Du er jo voksen. Du er en voksen mann. Du har barn. Og så klarer ikke du å finne telefonnummer på internett. Det er vanskelig for deg. Det er jo helt utrolig. Få telefonen igjen. Herregud. Så her, der. Så vanskelig var det. Så vanskelig var det å finne nål i høystakken. Og nå fikser du det. Nå preker du med dem, og så fikser du det. Nå gidder jeg ikke mer. Nei. Fiks det, ok? Nå ringer jeg. Bra. Fiks det. Du har kommet til dominanse.no. For our English menu, press 10. For our British menu, press 48. Vi er opptatt av å forbedre vår kundeservice. Vi ber deg derfor være med på en spørreundersøkelse, hvor du kan vinne en skateboardhjelm til en verdi. Dersom du ønsker og snakke med daglig leder, tast 17 stjerne 4. For å snakke med medie- og kommunikasjonssentralen, tast 16 fulgt av. Dersom du ønsker å snakke med renholdsperson, gjelder henvendelsen din faktura, tast 3. Hallo? Ja, hallo. Det er meg. Hei, det her er Lars Vøhler, som ringer. Lars, hva for noe? Lars Vøhler. Ja, angående hva? Ja, det er sånn at jeg kjøpte et domene for et par år siden, og så nå er nettsiden lagt ned fordi at jeg har glemt å betale. Hva er det for noe? Hva er det som er nede nå? Nettsiden. Jaha. Ok, fortsett. Nettsiden er nede, og jeg vil gjerne at den skal opp igjen, for det er viktig for meg. Altså, utifra det du sier, virker det veldig som du trenger å betale for domenet. Jeg skjønner det, men jeg lurer på hvordan jeg kan få betalt for den.
Altså, nå er jo ikke jeg økonom, men betalinger foretas vel vanligvis ved hjelp av penger? Hæ? Altså, du sa du lurte på hvordan du betaler, og da sier jeg at du er nødt til å bruke penger for å betale, ikke sant? Kroner, money, ikke sant? Money. Ja, jeg skjønner det, men hvem er det jeg betaler pengene til? Ja, det er vel til oss da, da. Jeg skjønner det, men jeg har nesten ikke fått tak i det telefonnummeret. Jeg måtte inn på Brønnøysundsregisteret. Det er jo ingen informasjon om dere på nett engang. Der har jeg ferie. Så jeg kan dessverre ikke fortelle deg hvordan du skal betale. Hæ? Hvorfor ikke det? Fordi jeg har ferie. Ja, det sa du, men jeg trenger bare et kontonummer. Det ville vært å jobbe, og jeg har ikke lov jeg til å snakke i jobbsammenheng i ferien per arbeidsmiljøloven. Skjønner du? Men du trenger ikke jobbe. Du trenger bare gi meg betalingsinformasjon. Ring meg når jeg er ferdig med ferien min i Riga, så skal jeg gladelig gi deg et saksnummer her. Når er det da? Hallo? Hallo? Kom og klippe gresset på våre evige jaktmarker. Vaske våre rævhål.